I'm crazy, and if I ask you, would you?
når vi snudde. Kom ut faen meg av flekken. Jeg vet ikke faen hvor sagål blir igjen til den nå. Det ganske lang. Se på, det flere av dem. Nei. Det rått, ja. Det å få drive. Det hopper. Hei og hå. Så ser jeg bare brødre vil filme og smakk. Står ned ved vatten her. Ja. Det sånn blikk ned der. Ja, det flaks at vi ikke har den ned der. Det vel ikke flaks, det vel mer beregning. Åh, hopp! Så det veldig prøver å ha den. Fy faen, kan du veien her nå, eller? Nei, jeg kan ikke smelte her. Bare håper, lever i håpet. Jeg bare følger. Hvor er jeg? Oi! Der slo vi da! Jeg tror ikke vi kommer opp av den her. Borte er han som er på veien til stiden. Ja, du må ut opp på veien så han ser oss. Faen, jeg trodde det skulle butte, men det gjorde ikke det. Faen, hvor langt bak han skulle ligge. Gikk det bra med bilen, eller? Jeg trøkte en drøm. Oi! Pass på tannet. Fuck, Jensrum. Det var synd. Det gikk greit. Vi kjente ingenting, det bare gikk rett fram. Men har du jekestropp her? Vi klarer å dra noe på det. Ja, tau. Ja, ja. Hvordan tau var det da? Sånn som de løfter meg. Ja, brukt, ja. Du har grandusk i fronten din. Faen, det var synd. Oi! Det var døra mi, da. Kom her. Det gikk greit, det var bare fangeren, og så dyttet han litt i fronten, Vegard. Det var liksom ikke noe som ble ødelagt der, utenom fangeren din, og så litt inn. Så det går vel an å dra ut, da. I nattruta, etterpå, når du kommer opp. Snikk med frontruta. Ja, det stikker. Den er hel! Er den det? Ja! Det er viktig å spille bilen, er det ikke det? Skal jeg filme den? Jo, den er hel! Nå er panseret. Ja, panseret ditt har gått til helvete, da. Hæ? Panseret ditt har gått til helvete. Hva holdt du ikke på å kjøre deg selv, Elias, også? Ja, og ta over denne buskassa her, da. Sånn, sær, du kan se selv. Nei, ta grannbuska, du skal få den. Hans, det han gjorde var at han skulle ha ned juletreet og ha på garn hjemme. Kan du holde den? Nei. Tom og Bernd! Ja. Fint. Det er feil, dere, tror jeg.